Vi må finne hva for en mikser noen fineste lyd er, bare. Situasjonen som en slags restaurering av De Lillos, da, på en måte. Fordi De Lillos var noe som var veldig enkelt. Kom fra 80-tallet, hvor ting skulle være veldig enkle lydbilder. Og, det føltes den gangen riktig navnet De Lillos, som for så vidt kommer ut av mitt etternavn, Lillo, som igjen faktisk betyr liten elv på godt norsk. Og en liten elv er egentlig et bra stikkord for hva De Lillos en gang var i sin tid. Da. Og det å gå inn i dette formatet er veldig krevende, veldig vanskelig. Det krever mye av alle oss tre, og det er på godt og vondt. Mange ganger jeg savner det som folk kjenner som det vanlige De Lillos. Så, men hele tiden gir det meg noe som jeg har veldig sansen for, som treffer meg mitt musikalske hjerte hele tiden. Selv om jeg også blir sliten av at jeg ikke føler at det fungerer alltid. Så, og at jeg ikke får til på samme måte som jeg fikk det til lenge siden. Men jeg har nå egentlig mer eller mindre bestemt meg for at vi skal komme tilbake til at det blir naturlig når De Lillos går inn i året 2010, som er 25 års jubileum vårt, så har jeg lyst til at vi trommer sammen alle sammen. Kanskje Rune også blir med. Så, hvis de andre vil, da. Ja, så drar vi og gjør i hvert fall en turné hvor vi spiller sammen igjen. Men foreløpig så er jeg midt oppi dette, som er oss tre.